Tusen takk for at dere hjalp meg med masterprosjektet mitt. Jeg fant at dere kan veldig mange språk, men likevel valgte dere å skille mellom å skrive på hjemspråket og norsk i de kreative tekstene. I de tekstene som dere har produsert, så ligger det følelser, erfaringer og ønsker. Jeg har funnet at når dere skriver på norsk, så tenker dere på utdanning, positiv selvfølelse og trygghet. Når dere skriver på hjemspråket, skriver dere om savn, minner og tidligere erfaringer. Nok en gang ønsker jeg å takke for at dere ble med, og ønsker dere masse lykke til med videre utdanning og arbeid.